Skal jeg si veldig kort, Grete ringte I går kveld, og da hadde du det bevisst å kunne I hvert fall spise litt grøt, og spise litt havregrøt og drikke litt havresuppe. Så litt bedre var det I går kveld, og litt bedre nå var hun, når hun gikk nå I dag. Så det var sånn veldig kort fortalt siden det var bedt om forbønn for henne. Det veldig hyggelig å ha Arne her på besøk og spilleren jeg skal tale her I dag, Arne. Og kan du komme opp litt, Arne? Det helt ufarlig. Det ikke farlig. Jeg har kjent Arne, jeg kjente Arne siden jeg har vært 4 år I Bergen. Hva? Ja, men det var det jeg hadde ikke tenkt inn I noen årstall. Men hvis jeg sier et bygg I Stavanger som heter et navn. Filmteater, jeg vet ikke om jeg bruker det navnet I dag. Sier det deg noe? Bare kom frem litt. Filmteater. Nå skal jeg bare vise et bilde. Kjenner du det bildet der? Du kjenner det. Det var 3 ungdomslag som hadde en stor konsert I Filmteateret I Stavanger. Det var ungdomslaget I Stavanger,